Her ser du situasjonen som oppgaven snakket om. Vi har en kloss som står oppå en bok som ligger på et bord. Og vi skal nå tegne inn alle kreftene, og vi begynner med kreftene som virker på klossen, og jeg tegner de med blått. Først så har vi en tyngdekraft som virker nedover. Tyngdekraften på klossen. GK kan jeg kalle den. Den angriper midt i klossens massesenter. Så har vi normalkraften som virker fra underlaget, og den virker jo da fra boka og opp på klossen, og det er normalkraften på klossen. Det er de eneste to kreftene som virker på klossen. Så går vi over til å se på kreftene som virker på boka. På boka virker det også en tyngdekraft. Vi tegner den i grønt. GB for bok. Tyngdekraften på boka. Så er det en normalkraft som virker fra underlaget, fra bordet på boka. Men i tillegg så har vi jo nå det at det ligger en kloss oppå boka. Så derfor så vil det også være en kraft som virker fra klossen på boka. Og hvis vi husker at vi hadde normalkraft på klossen, så er det en kraft som virker fra boka på klossen. Og når vi nå snakker om en kraft som virker fra klossen på boka, så skjønner vi at det må være motkraften til den NK, normalkraften på klossen. Så den skal da virke på boka og nedover, og være like stor og motsatt retta som den NK. Så vi tegner inn den, og da får vi en kraft nedover på denne måten, og vi kan kalle den for NK, merket, normalkraften. Det er da motkraften til NK. Og da har vi kommet til den siste kraften, nemlig normalkraften fra bordplaten, som virker oppover og på boka. Og siden boka ligger i ro, så må jo den være like stor som de to som virker nedover, så den må være en mye større kraft enn tyngdekraften. For den må også oppveie den kraften fra klossen. Og da tegner vi den med angrepspunkt i underkant der, og så tegner vi en veldig stor normalkraft på bok. Og hvis vi da ser på påstandene som du skulle svare på i oppgaven, så var den første at normalkraften som virker på boka er like stor som tyngdekraften på boka. Normalkraften som virker på boka, den er mye større enn tyngdekraften som virker på boka, fordi den er lik tyngdekraften på boka og kraften fra klossen. De to virker nedover på boka, og normalkraften virker oppover og er like stor som de to til sammen. Så første påstand er feil. Så var det normalkraften på klossen. Det er jo påstanden at den var like stor som tyngdekraften på klossen. Og den er riktig, fordi det er de to eneste kreftene som virker på klossen. Og siden klossen ligger i ro, så må den som virker oppover være like stor som den som virker nedover. Det er Newtons første lov. Så var det påstand 3. Altså påstand 2, den var riktig. Påstand 3, det virker tre krefter på boka, og en av dem er motkraften til normalkraften på klossen. Den er riktig. Det virker én kraft, tyngdekraft. To er normalkraften, og tre er kraften fra kloss på bok, og det er det samme som motkraften til normalkraften på klossen. Så påstand 3 er også riktig. Påstand 4. Det virker to krefter på klossen, og de to er kraftpar ifølge Newtons tredje lov. Den er feil. Det er riktig at det virker to krefter, men de er ikke kraftpar ifølge Newtons tredje lov. Og grunnen til det er jo at de virker jo på den samme gjenstanden. Da kan de ikke være kraftpar ifølge Newtons tredje lov. Vi ser for eksempel den normalkraften og motkraften til normalkraften. De to er kraftpar, og da virker da normalkraften fra bok på kloss, og den som er da parkraften, den skal da virke fra kloss på bok, og det er nemlig den NK-merket. Kraften fra boka, siste påstand, kraften fra boka på klossen er like stor som kraften fra klossen på boka. Det er de to kreftene, og det er, har vi tidligere sagt, at det stemmer. Så påstand nummer 5 er da riktig.